Vi har spurt 100 nordmenn. Nevn et dyr som er bedre ut... Fabian, den skal du jobbe med, for at... Du må komme et svar på et spørsmål jeg ikke har stilt ferdig. Ja, da er det for eksempel fjellrev. Fjellrev? Ok. Ok. Da sjekker vi tavla. Ja, og Katarina, da skal du få spørsmålet lest opp. Nevn et dyr som er bedre utstyrt nedentil enn en mann. Det er ditt spørsmål. Fjellrev! Fjellrev! Ja, det må være fjellreven. Men du svarer... Jeg svarer hest. Du svarer hest. Hest! Hest er der! Og her er vi i spillet. Vi har spurt 100 nordmenn. Nevn et sted du kan trykke. Og alle sammen svart at du kan trykke her for å abonnere. Og du kan trykke her for å se flere videoer fra familieduellen. Så nå må du trykke da. Trykk her. Eller der. Eller du kan trykke her. Eller der. Eller begge plasser. Trykk, trykk, trykk. Trykk, trykk. Det blir veldig trykk av stemning hvis du ikke trykker nå. For jeg står her og bare sier trykk, trykk, trykk.